velkommen til min kanal. I dag så skal jeg stå på ski. I dag skal jeg stå på ski i hen var det igjen? Lich, tror jeg. Skulle vi han pappa? Lich, tror jeg også. Å stå på ski. Hei, hei. Nå skal vi sette oss i bilen. Og så, Og så, time-lapse da. Ja, da vi inne i bilen her. Ser. Der ligger skien. Så blir det en liten timelapse. Nå. Ski. Er det mine ski da? Jeg har greid det her nå da. Nå da, hørtes det ut som det gikk. Ja. Så nå skal vi... Jeg har på med skiene nå. Stavann. Opp. Til. Det er ingen folk der. Bare sånn. Da tenker jeg at vi skal renne nedover. Oi! Hva som har skjedd her da? Da tror jeg vi renner oss nedover. Sikkert at jeg trynet i snøen, hvis jeg får det klippet da. Hvis telefonen din ikke er død da, fordi at den tok ned i snøen. Ok, men i hvert fall nå skal... Oi, shit! Jeg var jo borte igjen. Var det dattene? Woohoo! I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Men nå så skal jeg ta rattkjelka, og så skal jeg renne over til... Nå er pølsa her. Kanskje den er litt varm, men... Etter jeg har spist pølsa. Æsj, hvorfor jeg klumpa på den? Det er klumppølse. Det er fordi den har vært inne i varm. Og så det. Du rosa da. Og han tar kjekken. Ja, jeg tror jeg vinner. Ja, det kan jeg gjøre. Virk vinner, sykker. Ja, han vinner mot seg selv. Da. Men hvis det blir sånn fint, så må vi nå treffes oppi her noen flere ganger i vinter, ja. Ja, men det er jo liksom sånn, det er jo vinter. Nei, det er ikke det. Det er sånn, du får lyst til å kjøpe deg ski når det er sånn. Ja. Men så er det 3 dager igjen, så er det jo... Nei, jeg kan ikke! Så, nå har vi vært i Lystrø og koset oss. Jeg får ikke av meg skoene! Så, nå blir det en liten timelapse. Så, outro når vi kjenner den. Du kan jo...